spill. Herregud, nå trodde jeg seriøst at jeg skulle se på premieren av The Matrix. Ja, det er, jeg fant den her. Det er jo et horn for de som ser på. For øvrig, hjertelig velkommen til Samspill, en spillpodcast til deg som ikke spiller så mye. Har du bakt det hornet, så lager det sånn lyd? Likevel, elsker det. Det er jo altså level 40, og da fant jeg sånn der, det er horn, er det ikke det? Sånn, det er sånn 7. mai-trompet, ja. Sånn det, ja. Men jeg blir så overrasket over at du klarte å spille melodi på det. Ja, ja, jeg trøkka til da. Jeg ble sikkert litt rød. Kan du spille Går det å høre Sorry av Justin Bieber? Nei, jeg husker ikke hvordan det går. Gi meg da. Ta vignetten til Samspill. Ja. Nei. Fy faen. Og da er vi i gang. Faen, jeg lurer på om noen der ute har igjen hørsel nå. Ja, det kan jo hende at vi ikke har. Alle bikkjer er gærne ute på gata. Hvis du sitter på bussen, ser rundt deg, er det noen andre enn deg selv som blør fra øra, så vet du at de også hører på Samspill akkurat nå. Så med andre ord, da, jeg har allerede sagt hjertelig velkommen. Vi sitter jo nede i kjelleren til Monster som vi alltid gjør. Vi er fire stykk klingerne folk, og det er jo level 40! Og så må vi alltid si sånn, hjertelig velkommen til Samspill! Fordi det er level 40, det er jubileumsepisode, eller yes, indeed. Og det er en litt spesiell episode, noe vi kommer tilbake til, for vi skal si hvem vi er i rommet her sånn. Det er Sef, denne stemmen her, du hører, det er bare Holly, heter jeg. En ubåtkaptein, styrer skuta da. Hvor er vi på vei, kaptein? Nøyaktig nå, så er vi på vei fra Murmansk til Sibir. Okay. Sibir, hva er oppdraget vårt til Sibir, kaptein? Det er å plukke opp... vi skal plukke opp afrikanske dokumenter. Ja. Hva slags papir bruker de? De bruker rich bølgepapp. Rislapapir. Men kaptein, rekker vi å kjøre innom en finsk marinebase? For det sitter en liten gutt der og ser ut over hvor båtene bygges opp, og han drømmer. Det er mulig vi rekker det, vi får se, men sånne folk fortjener ikke livet. Ja, det er sant det, det er sant det. Dere har allerede hørt fire stemmer her. Til min venstre så har vi da altså kjendis Mikkel Niva. Ja, det er først og fremst Mikkel Niva. Først og fremst, men like fullt kjendis. Ja. Det er jo ikke lenge før du får høre den fanfaren rett før alt du skal gjøre. Nei, det jeg gleder meg til det. Ja. Du har jo lagt merke til at for eksempel Brille da, som går på TV Norge, før på NRK, de har jo gått midt på en vignett, like vignett med reklame da, som går på TV. Og der er det, vår Tufte Harald Eia, og så er det Mikkel Niva Stenbo Jensen Hansen. Ja, jeg lurte meg litt inn der da. Ja. Jeg lurte meg der. Jeg må jo bare si at det er jo, hvis det er en ting jeg er veldig fornøyd med i livet, så er det at jeg får henge med mine to store idoler. Bir Tifte Hinsen i Hirili. Ja, det skjønner jeg. Hva er det mest kjendiset du har gjort i dag, Mikkel? I dag så har jeg snakket med en regissør som har laget en tv-serie sammen med meg, som kommer til høsten. Ja. Så det mest kjendiset er egentlig bare å stå sammen med han på gata og prate om den serien. Det er det egentlig det mest sånn, kjendiset jeg har gjort. Så der vil du si hva den heter? Eller? Det er et program som heter Bro Show. Bro Show. Så det er brorprogram? Ja. Og Tor Gjermund Eriksen, kringkastingssjef, skrev det som et flerkulturelt underholdningsprogram. Ja, da er det bare å glede seg. Ja, Migrapolis for 17-åringer. Det er helt rått. Migrapolis for de med rødt hår. Ja, hei. For det er minoritet. Men er Migrapolis morsomt, egentlig? Nei, men det er vi da. Bro Show. Kult. Er det ikke de som har den der Tarkan-sangen som åpning? Den der... Takmish kolona Elena da munda beni orta fjerin den chapla triar asam massa sese shirub arsis batla triar bispel ischer baba muska the old duke really little shiru asok kunne jeg ikke mer av teksten. Migrapolis. Hvorfor kan du så mye? Fordi da jeg var litt yngre og dro til Tyrkia med min mor og min far, så plukket jeg opp, så trodde jeg at jeg kjøpte den ordentlige CD-en til Tarkan av en fyr. Det viste at den var brent. Skjønner. Men musikken var der. Ja, vi kan jo da si hvem du er med en gang. Det er jo kosmetikkongen vår, sitter tvers over Mikkel, skrått over meg. Yes. Stian Gulli. Ja. Vi har nevnt det før, at du har det perfekte. Du hadde vært Hitlers beste venn, sånn utseendemessig. Ja. Du får det ikke, det finnes ikke mer arisk. Nei, jeg er nok... Du skulle nok hatt litt mer muskler, kanskje, hvis du skulle vært liksom
Ja. Ikke at du er ikke har muskler, men var Hitler en muskelfyr? Er han glad i muskler? Nei, han likte ikke han med sånn guttaktige kropper. Nei, men Stian har en sånn guttaktig kropp. Men posterboys, hans var litt kraftige. Ja, det er sant det. Og litt mindre lute. Jeg har litt dårlig holdning. Ja, riktig. De var nok litt rankere. Og så er jo du på rett der opp. Så har han fått det, vet du. Så har du passert 30 da, så da er du ikke lenger i primetime alderen din. Absolutt ikke. Nei, jeg burde formere meg snart. Det går bare nedover. Ja, for du har ikke formert deg enda, så vidt du vet. Nei. Og så til din venstre, Stian, og tvers over meg. Ja. Der sitter en av de som, du har ikke vært her på lenge, Andreas. Nei, ikke det. Ikke Tønnesland Rassøl. Nei, ja, Andreas. Tønnesland, a.k.a. Rassøl vårt, Albi vårt, en program her. Ja, stemmer det. Ja, og du har jo, fordi du har vært travelt opptatt med å gå på en skole. Ja, stemmer det. For du skal bli profesjonell skuespiller. Sykepleier. Skuespiller. Du går jo på Statens Teaterhøgskole, du, Andreas. Jeg trodde jeg gikk på Statens Sykepleier. Ja, ikke tull det bort. Ikke tull det bort. Hva går du på, Andreas? Jeg går på Teaterhøgskolen. Ja, egentlig sagt KIO. Nå har du begynt i andre klasse. Jaha. Og du har jo ikke fått vært så mye med gjennom alle disse 40 levelene. Du har fått vært med en del, men ikke så mye. Nei, jeg har ikke det. Og så blir det jo fort gjort at det blir liksom en påkjenning da, for å prøve å være med i disse her episodene. Ja, dere bygger opp blodige ører til alle på bussene. Jeg? Jeg får ikke, folk til å blø noe sted, sier. Så det du har da sagt, vil du si det selv, eller skal jeg si det, Andreas? Du... Eller vil du at jeg skal si det? Ja, eller Stian? Du, det var et godt spørsmål. Kanskje Mats Ellund kunne gjort det? Han er ikke her. Kanskje Simon Hovd kunne gjort det? Nei, han er heller ikke her. Rest in peace. Nei, da skal du få lov til å ta æren. Ja, da skal jeg si det som det er. Dette er en stor hyllest, det er jo level 40. Stor hyllest til deg, Andreas. Ja. Fordi det her er din siste episode i Samspill. Det er det. Du har rett og slett ikke tid til å være med oss nedi her, og vi har heller ikke ork eller tid til å føye vår timeplan rundt de 5 minuttene du kan hver uke. Det er jo selvfølgelig det offisielle statementet. Uoffisielle er jo at du ble veldig sur på julebordet og banket opp Simon Hovd. Ja. Altså du kan jo ikke være her, liksom. Det er jo derfor han ikke er her også. Også, jeg vet ikke om noen har snakket med ungen til Mats, men det burde du ikke gjøre, for han er altså banket dritten ut av. Og da var jeg ikke sant. Der ser du, der er han. Jeg tok feil, Mikkel. Sorry, jeg var drita. Det må være lov. Det må være lov. Og det er jo trist, men også fint for denne episoden her. Skal det bli en hyllest. Vi skal rett og slett kalle den, kan vi ikke kalle den, mord, drap og hatepisspill? SM-spill? Ja, SM-spill. Til alle der som synes det er trist at jeg ikke skal være her lenger, jeg bare hører på krisemøtet, der skal jeg være med hele tiden. Fast ansatt i krisemøtet. Som Prodas. Ja. Prodas, ja. Parodas, ja. Vi skal ha flere til ting i dag. Vi skal selvfølgelig gjennom hva som har skjedd i spillverden vår den siste uka. Det skal du få lov å være med på, Andreas. Ja. Så skal vi jo inn og snakke litt om deg, da. Om dine spill. Og skal vi også lage et spill til deg. Vi skal lage det perfekte Andreas Tønnesland-spill, som en eller annen der ute, forhåpentligvis en spillprodusent, plukker opp, lager og kaller spillet Andreas Farm Simulator Tønnesland. Men vi får alle royalties, det er ikke bare Andreas som får det. Nei. Ja. Herregud. For det, hvis ikke, så vil jeg ikke bidra inn, på en måte. Nei, det er jeg helt enig. Og så har kanskje Mikkel deg litt av overraskelse, og i tillegg, ved at du skal slutte, så er det jo en annen som skal komme inn. Ja, og det sparer vi. Så det skal vi spare. For det er ikke så spennende for Andreas. Nei. Det er litt sånn som at du begynner å snakke om, og du slår opp med kjæresten din, og samtidig forteller hvem den nye kjæresten kommer til å bli. Og det er ikke noe vits. Men vi kan alle si at vi er veldig fornøyde med at den personen kommer inn, og at Andreas slutter. Ja, det er det. Ja, vi får se da hvordan det går med den podcasten deres, som dere kaller det. Vi skal snakke om hva som har skjedd i spillverden vår. En litt av vignett. Samspill. Hvordan var det å høre den for siste gang, Andreas? Ja, hva tenker du om det? Du, jeg som det rasshøler her, så skal jeg jo bare avsløre med en gang. Vi hører jo ikke noe vignett her. Det er jo bare dere på der som hører vignetten. Ja, for de kommer til å klippe inn senere, selvfølgelig. Ja, så vi får jo ikke høre det her i studio. Så, Stian, det siste rasshøl-kommentar. Jo, ikke så mye. Så kanskje Mikkel kan lage noen strofer fra vignetten? Samspill. Vi skal snakke om at det rant en tår fra hjertet mitt. Ja. Vi skal snakke om hva som har skjedd i spillverden vår den siste uka. Det fine hadde vært å begynne med deg, Andreas, men du er et rasshøl, så vi begynner med Mikkel Kjendisniva. Hva har skjedd i din spillverden siste uka? I min spillverden siste så har jeg, det jeg har gjort er jo å ta til meg tips og triks fra en podcast som jeg hører ganske mye på, som heter Samspill. Ja, er det sant? Ja. Så jeg har faktisk, jeg har blitt helt sykt avhengig av det der Tower Blocks, nei King, hva heter det? Ja, det er jo samme av det. Det er i hvert fall, vi snakket om det for en level 2 siden, og det er altså, det er sykt gøy. Jeg sitter og spiller Tetris hele dagen lang. Men spiller du det alene eller sammen med folk? Jeg spiller det over nett, ja, mot andre.
Og så spiller jeg det mot venner som jeg har på besøk. Hvis jeg har det da. Det hender jo støtt og stadig at det kommer en kompis innom i ny og ned. For jeg er jo ikke fremmed for å få besøk jeg. Nei, det er du ikke. Populær. Hashtag hallo. Så jeg har koset meg med det. Og i tillegg så har jeg tatt et annet tips til meg også. Spilt Little Inferno, som Mats snakket om, det mobilspillet. Ja. Hvor du skal brenne ting. Og det er altså så mystisk og veldig kult. Ja, jeg leste litt om det faktisk etterpå. Ja. Og han har vet du hvorfor han har laget spillet? Nei. Han har laget det fordi han har lyst til å vise at spill er den nye eller spill og mobiltelefoner og sånn er den nye tidstyven i samfunnet. Ja. Ja, for det er jo egentlig ingenting. Det handler jo ikke om noen ting. Du skal bare brenne ting. Så det er derfor du skal ta bilder av det kjæreste du har, for det er det du kaster bort ved å sitte med nesa ned i en skjerm hele tiden. Og sånne ting, ikke sant? Jeg liker når folk har tenkt. Jeg orker ikke. Er det det, da gidder jeg å spille. For da er det sånn, ved å spille dette spillet, så er du en taper i samfunnet. Nei, men det gidder jeg ikke. Men det er fortsatt verdens beste spill. Sitte og brenne, da kunne du like gjerne tatt... Nei, men det er som å si sånn, visste du at når du har spilt dette spillet, så betyr det at du er pedofil? For det er mange sånne ting inni her som bare pedofil liker. Det er jo ikke sånn at det spillet... Faen, altså! Unnskyld. Skal du slutte å spille? Jeg kommer til å slutte å spille. Jeg skal begynne å spille igjen. Snart. Bare hyggelig. Men så bort fra det, så har jeg jo jogget litt, da. Jogga? Ja. Du jogger. Skal du løpe maraton igjen? Nei, jeg skal ikke det. Jeg orker ikke det. Men det er viktig å jogge, vet du. Ja. Holde kroppen i gang. Jogger du på asfalt, eller er det grus, eller er det gress? Jeg liker joggings på asfalt best. Joggings på asfalt best. Ja. Ja. Du har ikke noen problemer hverken med knær, eller hofter, eller ledd i ankler? Nei. Åh, perfekt. Det kommer sikkert når jeg bikker i 30, sånn som Stian. Hei. Og Olli. Ja. Stian? Vi snakker ikke om at vi har vært i denne podcasten, nevner vi ikke alder. Nei. Vi hopper over Stian, og så går vi rett på Tønnesland. Hva har skjedd i din spillverden siste uka? Du, plenty, spør du meg. Ja, det er det jeg gjør. Ja, bra. Nei, du, ikke så mye. Jeg har jo flyttet. Ja. For jeg har... Du har flyttet, du, ja. For du har bodd et sted, og nå bor du et nye annet sted. Ja, jeg har jo både... Det er mye som har skjedd i denne Kisens liv. Ja. Det blir veldig noen sympati. Ja, men det er slutt på den der kjæresten. Kan vi ikke bare si det? Oi. Mikkel. Ja, det var så veldig elefant i rommet. Det var, liksom, ja, helt enig. Det var sånn, ja, jeg har flyttet av ymse grunner som har med noen ting å gjøre, som er av oppstoppersen opp. Det er sånn når Mikkel jobber som sånn, leger uten grenser, så er det sånn, we so hungry. Ja, men så, you have to do something. Eat, but we have no food. But you're Italian, so fuck off. What the fuck are you doing here? Men, ja, men jeg er single, og jeg bor nå hos min søster. Ja, også. For en kort periode. Mm. Så det er jo et helvete, bortsett fra at det er jo hyggelig å bo med henne og familien da. Ja. Du får jo sett mye, du får jo sett nevøen din mye. Nei da, det får jeg jo ikke. Jeg bor på teaterhøyskolen ute. Ja. Ja, så jeg står stort sett opp klokka 6 hver dag, og så er jeg hjemme sånn klokka 10 om kvelden. Og så men det står ferdig middag når du kommer hjem? Ja, det gjør det. Men det er jo alltid liksom sånn skyldfølelse da, når du kommer hjem og er sånn, hei, jeg er kjempesliten jeg. Og mat, takk. Sett natta. En, natta. Ja. Men du, jeg må si at det er noe veldig positivt med at du har valgt å gå veien alene. Du er på sykkelstien? Ja. Er at... Ikke gå rundt grøten da, Mikkel. Si det sånn der. Ja. Hvis du henger deg, så er det ikke så mange som rydder opp. Men det er ikke så mange som får... Det er ikke det jeg skal si. Fak, det er karikker. Men det er jo at siden jeg som er freelancer og har liksom mye tid og sånn en gang iblant, har jo hatt muligheten til å henge litt med at du overlatte hos meg om dagen når vi gamet, og du har liksom du har jo blitt litt friere da. Ja, det er sant det. Og så har jeg har jo en halvtime om morgenen før jeg skal da inn og fortelle hvor jeg var, fortalt hvor jeg var jeg er på tatt. Men du, jeg vet jo et spill som du har spilt ganske mye det siste, som heter Tinder. Oi! Ja. For du er jo på Tinder, Andreas. Ja, du, det er jeg. Ja. Det og der swiper du til høyre, og du swiper til venstre. Jeg vet, hva, jeg vet ikke hva som er hva, men jeg liker over Lasko, jeg. Ja, ja. Hvis ikke du ser ut som du er tilbake sånn, eller har et navn jeg ikke klarer å uttale. Ja, men det er faktisk, det er de to reglene. Jeg kan ikke. Hva er det? Er det FRP her på? Så legger du ha et navn jeg kan uttale seg. Ta det krøllte året ditt og dra vekk, da. Så du kan uttale det? Ja, men du kan ikke. Ja, men hør nå. Argumentet mitt er følgende. Du vet, det høres veldig rasistisk ut. Du må kunne Nei! Det er ikke det, Olli Værmskog. Hvis du er på Tinder, og så er du sånn, oi, det var en pen eller hyggelig person, og så står det for eksempel A-I-R-X-Z-A-K. Ja. Personen kan være krittende svit, kan være en gullig oppa dage, og det har ikke noe med det å gjøre. Men hvordan skal du da forholde deg til? Du kommer jo aldri til å si det navnet før du møter personen. Nei. Du skriver det jo alltid. Og hvis du da møter en person, så er det sånn, hei! Halla! Ok, men du... Arksak. Hvis du kommer hvis du plutselig ser på gata, så ser du verdens vakre
vakreste kvinne kommer bortover mot deg, og du blir ja. Sånn, du blir helt sånn, herregud, jeg tror faktisk jeg blir slått til bakken på ordentlig, for det her er jo det beste. Og hun sier sånn, hei, så kjekk du er, jeg heter Knøbelæk, Niknor. Så kan ikke du si sånn, men det er jo her... jeg sier nei takk, jeg er Knøbelæk, Niknor, fordi du har et navn jeg ikke klarer å uttale. Nei, men da klarer jeg å uttale det, for hun har sagt det. Men hvis du skriver Knøbelæk, Nikneknuk, og har skrevet det, jeg er ikke mesternes mester i lesing. Er det noen av dere som er det, kanskje? Tror ikke det. Dysleksia, Oliver Værmskog. Ordblinde Mikkel Niva. Og albino gulli. Har ikke noe med saken å gjøre? Selv om jeg har litt rødskjær i øynene. Ja. Så. Du ser ikke rød skrift. Synes du er litt trist at du ikke skal være med podcasten? Er det derfor du er så... Sinne på oss? Siden nei, jeg er ikke sinne på dere. Jeg bare ville alltid vinne. Ja. Jeg er mer det. Ja. Nei, da, men like meg på Tinder. Det er ikke så mange andre som har gjort det. Men du er flott fyr, du. Gi deg da. Kom en, okay, kom en det er jo mange flottere fyrer enn meg. Hadde Andreas, jeg vært single, så hadde det ikke gått for meg. Andreas, kom ja. En liten en radiotativ innsalg av deg selv nå, når de møter deg på gata. Ok, da mener jeg lage noen bølger. Ja, jeg skal fikse det. Er du ensom? Går du livets landevei alene, trist og grå? Mangler du en som kan løfte deg opp og få deg frem og få deg til å stå på tå? Der er han, i enden av veien. Du går mot han, du ser han, han er vakker, han er kjekk, han er pen, han har skjorte kanskje også. Andreas Tønnesland. 27 år gammel. Litt usikker på alle her. Ja, litt. 27 år gammel. Trofast kis. Med glimt i øyet. Han kan si ting som kødder du, eller? Eller fy faen, du er så jævla mye mer intelligent enn alle de andre jentene. Andreas Tønnesland. Kan nå oss på Facebook, Twitter, Tinder, MySpace. Kick. Ja. Sikkert. Sukker. Sukker. Snapchat. Facebook. Ikke sånn. Ja, der har vi. Ja, herregud. Det er nydelig. Det er bare å sende CV til Samspill. CV? Du... ja. Det er viktig at du er i arbeid. Vi vet hva du har gjort og hvor du kommer fra. Og legg med en lydfilm på hvordan du sier navnet ditt. Ja vær så snill. Stian, nå har vi brukt lang tid på Andreas sin ting her. Hva har skjedd i din spillverden siste uka? Ja, for utenom... No Man's Sky? Ja, stemmer. Ja. Nei, jeg skal ikke snakke noe om det. Jeg har fått streng beskjed før show at jeg ikke får lov til å snakke om det. Så nå skal jeg snakke om et spill som jeg spiller mellom slagene når jeg basher. Ja. Det heter You Must Build a Boat på telefonen min. Ja. Er det sant? Det vil jeg ha. Som er, ja, det tror jeg du vil ha. Ja. Du gjør jo det i Finland rett som det er. Ja, med sinne mitt. Ja. Bygge båten, Olli, bygge båten. Rakenta laiva. Fortsett. Rakata laiva. Rakata laiva. Rakata laiva. Rakata laiva. You must build a boat, bitch. Rakata laiva. Build a boat, bitch. Rakata laiva. Boat, bitch. Rakata laiva. Rakata laiva. Rakata laiva. You must build a boat er altså et spill som er av de der hvor du skal matche så og så mange like. Du vet, en sånn firkant med masse forskjellige greier med farger. Men over den firkanten med masse alle de tingene du skal matche, så er det en fyr som løper gjennom en hule som i et rollespill, for eksempel. Så støter han kanskje på en fiende, og da må du matche tre sverd flere ganger for å kunne slå deg forbi den fienden. For hvis mannen forsvinner ut av skjermen, så har du tapt. Så må du begynne på nytt. Skjønner jeg ikke en dritt, da. Men, Mikkel så det levende for seg, han. Ja, jeg så det. Ja, men altså, den firkanten med masse farger. Den firkanten med masse farger. Ja, masse symboler, da, som du skal sette sammen. Og jeg så vil jeg vel akkurat, ja. For eksempel sverd, fakler, skjold, en muskel, en hjerne. Ja. Ja. Men her må vi snakke om en ting, gutter. Mm. Fortell. Dette er viktig for prostataen vår, og for tarmkreften som kan komme. Ja. Ja. Vi er nødt til å slå et slag for å spille mindre spill på toalettet. For det å sitte på do og trøkke uten at det kommer noen ting er ikke bra. Nei. Takk for meg. Kan vi ikke bare få oss en skammel og løfte beina? Jo, men uansett, jeg har lært av min gode medisinkompis, Mattis, som han heter, at hei, du skal ikke bæsje mer enn du bæsjer.
Det vil si at når du har trykk til og du ferdig med bæsje, så du ferdig. Ikke let etter mer bæsje, ikke sitt der og liksom, nei, for, er det noe mer å trykke på? Da er du, det skal du ikke gjøre. For da får du hemorrider, yep, og Pepsi, du får også fare for å få Jeg rekker ikke å bæsje noen gang, jeg går med bæsje inni meg. Ja. Bare sånn, og det var bare det jeg ville si. Takk for meg igjen. Spør meg da. Nei, før det, hva er det bra spill? Anbefaler du det? Det er veldig sånn, det er veldig greit å gjøre på do. Jeg ville aldri satt meg ned i sofaen og gjort det. Dritt, du ville aldri satt meg ned i sofaen og dritt i? Nei, det synes jeg ikke noe om. Det skjønner jeg godt. Men, hvis du først dritter i sofaen, pass på, ikke bæsj mer enn du må når du ferdig med å bæsje. Ja. Ikke sitte og trøkk selv om det i sofaen. Spør meg da, hva har jeg spilt? Hva har du spilt av Oli Værmskog? Kort og gærlig skal jeg være. Dere vet jo at jeg liker kort. Jeg liker kabal. Spillet heter Fairway. Det er rett og slett, de har kombinert sporten golf med kortspillet kabal. Oi, sant? Ja. Fairway. Fairway solitaire, er det ikke det? Jo, det er det, jo, det, er det godt forlenget. Men du, jeg søker bare på Fairway, og da kommer det. Ja, fordi solitaire er jo dette mobil-kabalspillet. Ja. Og Fairway er jo der du slår ballen inn på en slags, på veien inn mot grinen, på veien inn mot hullet. Ah, ja. Så legger du ballen på Fairway. Så du ikke er ute i roughen da. Så, ja. Og her er musikken. Herskapelig musikk. Oi. Ja. Skal ikke få høre mer av den. Du går rett og slett inn, og du, det er kjempeenkelt, men det er, du må klare, du må komme deg ned under par, ned på minus slag. Golf. Og det betyr at hvis du klarer å kvitte deg med alle kortene, så er det gjerne minus fem. Klarer du deg, sitter du med fem kort, så er du på par. Ja. Og så skal du komme deg ned for å få tre stjerner under syv i minus i løpet av tre runder. Det er tre hull per bane stort sett. Kjempeenkelt, kjempegøy, også perfekt på dass. For de som liker å ikke benytte for seg for lenge der inne, Mikkel. Nei, fordi som jeg sa, hvis du først har bæsjet litt, pass på ikke. Pass på ikke også. Trøkket mer enn du må. Ja, riktig. Ja, riktig. Da skal vi videre. Vi må si det til Mats. Ja, Eldrøn, ja. Ja, han spiller jo bare på do. Har du sett? Jeg tror han har den rumpa hans. Den er så full av hemorrider, det må den være. Men så lukter litt sånn, det lukter litt sånn kreftaktig av den også. Det har jeg tenkt på. Vi skal hylle Andreas rett etter en liten jingle. Samspill. Der er jingeren som ikke er her, Andreas, ferdig. Stemmer det. Illusjonen er brutt. Rasshøl. Nei, jeg skal ikke være slem, jeg bare... Det må ikke være slem nå. Brenne alle broer, har jeg lært. Det sa faren min til meg. Brenne alle broene, Andreas. Er han finsk, han også? Ja, vi, satt, vi bygde båtene som du satt og så på. Ja. Vi skal jo hylle deg, Andreas, i denne episoden her, for det er din siste, level 40, og du er ferdig for nå. Det blir rest in peace på ordentlig, bortsett fra at jeg skal dø, da. Ja. Tror jeg, i hvert fall. Vet du aldri. Nei, man vet aldri, men vi trenger ikke å gå i det. For da kan vi snakke om mye trist, og det, ja. Dette er ikke en depressiv podcast. Vi prøver i hvert fall ikke å ta oss det inn. Så det er også en av grunnen til at du er ferdig her. Men vi skal også snakke om deg da, og spill. Vi skal lage et spill til deg. Hei! Og vi skal også, det vet ikke du, for de som ser på YouTube, så har vi jo, og for de som har sett oss på, vi har en Facebook-side og vi har Instagram, så har vi jo en samspill-logo. Ja. Vi har laget en ny, Andreas. Så bra, jeg har jo allerede dekket den planta her, så det har jo på en måte ikke gjort så mye. Jeg hadde ikke egentlig tenkt å lage en ny, men det er veldig hyggelig at dere gjør det da. Ja, for det er en plante altså, i studio. Ja, ikke sant? Så, ja, det er... For de som hører på, så står det en plante i studio. Du må være flinkere til å putte illustrative bilder ved hjelp av ord, Andreas. Du, vent litt, vent litt. Nei, jeg trenger ikke det. Nei. Jeg er ferdig, jeg. Så den er grei. Og sånn det var. Så nå er det bare TV på denne karen for alltid. Så vi skal se på det, vi skal se på det, skal vi se? Nei, vi kan se på den etterpå. Ja. Det bildet, ja. Men nå skal vi lage et spill til deg. Ja, takk. Men før det, ta en liten recap på hva du spiller. Hva slags type spill er du glad i, Andreas? Du, jeg er jo glad i masse forskjellige ting, ja. Ja. Jeg er jo glad i meningsløs voldsutgivelse mot sivilbefolkning. Ja, i spill. Ja, som for eksempel i Call of Duty, hvor man går gjennom en flyplass og meier ned folk. GTA er jo også greit der da. Og de hører på randoms. Ja. Jeg synes jo GTA fremdeles er verdens beste spill. Det er jo kanskje, selv om jeg har også vært innom dette No Man's Sky, og synes jo det også er jækla, jækla smooth spill, så er jo en GTA-fantast til, to the bone. Til din hals? Til min hals. Har du sett at GTA 1, det var jo da i 2D, ja, ovenifra. Ovenifra, ja. Og den byen som, de da, som det gikk i, den byen har de nå lagd om til en 3D-by. Har du det? Kan, ja, så nå kan du reise rundt i den byen og se, du kan ikke spille spillet, nei, men du kan liksom bare se hvordan det så ut. Og det kartet, oi, det er lite i forhold til hvordan det er, men det er nye kartet da. Ja. Ja. Det er svære i San Marino, holdt jeg på å si, og i...
i der hvor de spiller disse spillene. Men det jo også nostalgien ved å spille de spillene, for på den tiden der så var det også sånn at man hadde mye mer fokus på å liksom gjøre massedrap av sivilbefolkning til en kunstart. Ja. Fordi jeg husker når jeg spilte GTA 1 en gang i tiden, så var det jo sånn at da fikk man jo kode for å få seg strømpistol ja. Og flammekaster. Ja. Med uendelig våpen, med uendelig mengde kuler. Stemmer det. Og da kunne man løpe rundt da og bare brenne ned folk. Ja. Så kom militær etter hvert og kunne brenne de. Ja. Kunne stjæle tanksene. Jeg lurer på om det var fordi det var litt mindre visuell effekt. Mm. Sånn som nå er det så utrolig virkelig at det blir som rart å ta en flammisk GTA nå, nye GTA som kommer en gang, hvis de kommer med en flammekaster hvor du liksom flammer ned folk, hardcore, så tror jeg kanskje at det hadde vært blitt sett på oss litt verre enn når man bare har noen tegneseriefigurer. Ja, men ja, altså, nå må jeg kaste ut at du kan jo liksom, du kan jo gjøre headshotte folk liksom, det jo ikke sånn at folk sånn, nei, det synes jeg ikke så sekt ut. Så. Du kan jo vel også faktisk helle bensin på folk og så tenne på det. Skyte de og så ikke sant, så da trekker jeg meg. Jeg så et intervju av noen som hadde spilt GTA 5 med VR-briller, hvor de hadde klart å få first person liksom til å funke, eller sånn at du ser fra øynene til den som spiller på en måte og så kan du bevege hodet og så vil det kjennes ordentlig ut. Og da føltes det visst veldig rart å begynne å skyte folk. Ja. For da var det liksom, da ble det for ekte. For da var det liksom opp med hendene og holde en sånn move control og liksom fyre av gårde mot noen som sto foran deg. Så det var visst helt sånn helt forferdelig rar følelse da. Men jeg tenker det høres jo dette virker jo lovende for menneskeheten. Ja. At det går en grense liksom. Ja. Bortsett fra kanskje deg, Andreas? Ja. Ja, men ja, det, jeg føler jo ikke noe på det når vi snakker om det i hvert fall. Eller, ja, har du sikkert prøvd VR-briller? Nei, nei, det har jeg ikke. Jeg bare hadde så veldig lyst til å bare droppe det. Men kan vi ikke, hvorfor kan vi ikke droppe da? Ok, vi sier det da. Ja. Vi kommer til om ikke så alt for lenge for å teste neste helg teste PlayStation VR-briller i samspill. Oh. Ja, så det, ja, det er jo nå når denne episoden her slippes. Så er det den uka her. Ja, ja så, det er det. Så vi skal teste playa de nyeste da. Mm-hmm. Og da må jo du være med hvis du ikke er på skolen, Andreas. Ja, det er jeg vel som regel på skolen. Det er på men, kveldstid. Det kan godt hende at jeg ikke er på skolen da. Det kommer jo til. Det er jo da også, vi snakket jo smått om House of Nerds forrige uke. Mm-hmm. Og det er jo oppe hos House of Nerds vi skal gjøre det her. Ja. Der hvor vi også skal ha en live podcast og en konkurranse. Live konkurranse, en turnering. Som blir det ligger jo an til at det blir 6. oktober. Ja, det er det det gjør. Det ligger an til at det blir 6. oktober. Ja. Så da er det egentlig bare å skrive den datoen inn i kalenderen. Ja. 6. oktober så blir det altså et live-event oppe på House of Nerds med turnering, innspilling og mingling, henging og kanskje en liten tappekran. Og en liten tappekran med noen bier. En litt av bjørnekran. En litt av bjørnekran. Kran med noen bjørnurin. Ja. Men Andreas, siden vi ikke har prøvd VR, for jeg har en tanke på VR. Ja. Vi har snakket mange ganger om VR før, men fordi de nye VR-brillene, det var jo en teknologi som kom for lenge siden, og da funket det ikke på grunn av at de ikke klarte å balansere ut balansenerven på en eller annen måte. Nå har de klart, ikke ta det for god fisk akkurat måten jeg klarer det på, men de sender en eller annen form for noen bølger inn i ørekanalen, som gjør at det du ser i VR-brillene, da oppleves i kroppen så oppleves det som at det er ekte, sånn at du ikke blir kvalm og at du ikke kaster opp og blir dårlig. Okay. Det visste jeg ikke at det var sånn. Nei, men det jeg synes er spennende er se for deg at man kan ta på disse brillene, og så sender den da, om kanskje 10 år da, når den teknologien er kommet, så sender den noen signaler inn som treffer noe i liksom, drømmekanal, hvis man kaller det en kanal da. Ja. Eller drømmedelen i hjernen, der hvor du drømmer. Jeg vet ikke nok om hvor det er, eller om det er en nei, men de kan late som det er. Ja, det er en liten del av hjernen. Og så treffer da bølgene den drømmedelen av hjernen. Fordi, som vi alle vet, så når man drømmer, så opplever man veldig mye på veldig kort tid. Ja. På en måte, man kan gå, man har ofte lyst til å gå ned i noe, sånn som man går inn i Narnia, og så kommer man ut igjen, som man har opplevd 50 år på 10 minutter. Mm. Så man kan manipulere seg selv inn i VR-brillene til å spille et spill, la oss si en time, og så går ting bare jævlig mye kjappere, og du manipulerer liksom denne drømmedelen av hjernen din, og så kommer du ut igjen, så har det bare gått 5 minutter. Ja, så den der med at du for eksempel, når mora di roper deg, sier sånn, om du kommer og spiser, kommer ikke til å skje da, for du på en måte... Men for du trenger ikke? Du trenger ikke liksom, du har allerede spilt liksom en time på 30 sekunder liksom. Ja. Det er trått. Det har vært fett. Det har vært gøy. Men er det VR det spillet ditt, Andreas, som vi skal lage i dag? Er det VR? Nei. Det er ikke VR? Det er ikke VR. Hva er det da? Det er sånn, det er pikselert. Det er piksel, ja. Men det er first person. Hva? Og liksom Doom, skytespillet Doom-aktiv fra gamle der. Eller Wolfenstein. Ja, eller Minecraft også. Ja. Så det er der vi begynner liksom. Er det der vi begynner?
i Minecraft, og så skal du drepe alle. Og du begynner i Minecraft. Nei, gjør ikke det. For vi kan jo si det sånn, altså vi skal hjelpe deg så godt vi kan, lage ditt perfekte spill. Takk. Vi har jo da kosmetikkongen, vi har Stian. Vi har gjort, vi lagde et spill en gang i førtida, da brukte vi kjendislistekontakten til Mikkel. Ja. For å bestemme om du skal voice karakterene. Voice, ja. Mm. Ja. Og kanskje, en av de skal også spille hovedkarakteren utseendemessig i spillet. Ja. Så vi kjører en vignett, og så setter vi i gang med spillet ditt, Andreas. Ja. Samspill. Ok, hva slags type spill er det? Du har sagt litt grann, det er first person, det er pikselert. Ja. Hva skulle du si, Mikkel? It's first person. Det er ikke first person, det er first person. Ja, men i dag føler jeg at jeg er nødt til å få lov å snakke sånn, ettersom jeg har på meg singlet. Ja, så jeg er helt enig. Du er så brite. Jeg har på meg singlet, som med gjør... Med som bomber jacket oppå. Som gjør at... Jeg kan jo ikke... Jeg kan, så, og det er så varmt her inne, fordi vi har skrudd av... Ta av jakka, da. Jeg kan ikke sitte i... Ta av det jakka. Det er lov i dag. Det er lov i dag. Ok. Kult også at det står bad dog på brystet ditt. For de som hører på, dere får bare tro på at Olli sitter her i tanktopp. Grå singlet, det står bad dog. Og, eller bare kom dere på YouTube, det er jo ikke så lang vei uansett. Andreas, ja. Det er first person, og så er det pikselert. Ja. Hva mer? Det er en hovedrolle som man går rundt som. Ja. Som man kan koste, som man kan bestemme hvordan det skal se ut. Skjønner. Bygger opp denne karakteren fra liksom firkanter. Er det, hva slags type ser du for deg, Andreas, her? Nei, Stian? Nei, sa du firkanter? Ja. Tenk så, da tenkte jeg på, husker dere det Lego Racer-spillet? Som var en gang i tiden? Ja. Hvor du kunne bygge bilen din ut fra Lego-klosser? Yes. Hva hvis du får noe sånt som Lego-kloss-aktig greier her også? Bare det er kroppsdeler? Duplo? Ja, ja så, det er, så du kan sette sammen akkurat som du vil. Hvis du har en fot som er en dragefot, og en som er en giraffot, så kan du gjerne bygge det. Ja. Så du kan sette sammen akkurat hva slags merkelig karakter som du hvor vil. Hvor langt ned i detalj? Kan man gå? Kan man liksom sette en hanetå, en kutå? I og med at det skal være litt pikselert og litt sånn gammeldags, så tenker jeg fot, jeg tenker ben, torso, armer, hode, muligens et hodplagg, og kanskje noe greier i ansiktet, noe briller, eller, og en sigar, eller kanskje noe sånn greier. Ja. Kanskje haka er også mulig å bytte ut? Ja, okay, bra. For å kunne sette på skjegg, men det er kun derfor. Ja. Hva tenker du om dette, Andreas? Du, det høres jo bra ut, bortsett fra det hakegreiene til Mikkel. Det likte jeg ikke. Nei, så da tar vi bort det. Jeg likte det, tar du med. Det er det kosmetiske, sånn rent sånn personen da. Ja, bra. Hva skjer i spillet? Du, spillet ditt, som du nå har i hånda di. Ja. Det er altså sånn at du er faktisk i Minecraft-verden. Og du er i den verden, ja. Du har fått rettighetene, det får vi rettighetene til. Ja. Er det en mod bare da? Nei. Fordi greia er at det er Minecraft-verden. Selvfølgelig er har du stjålet en verden. Ja. Det henger jo på greip. Det gjør jo det. Ja, jeg heter ikke drittsekte med noen uten grunn. Nei, jeg stjæler jo, det er jo Sverige uansett. Det er mye bedre enn de. Du har tatt en rolig tur til Sverige, så har du stjert kodene til Minecraft. Ja. Men greia er at i det spillet her, så kan du bygge et romskip. Mm. Og du kan reise ut fra Minecraft-verden over i en annen Minecraft-verden, til en ny Minecraft-verden, til en ny Minecraft-verden. Ja, det er noen som kanskje sier at det minner litt om No Man's Sky, men da knuser jeg kneskålene deres og trekker ut tennene deres, Stian Gulli. Men det høres jo veldig bra ut da. Ja. Og så er det, men er det bare sandbox-spill hvor du bare, altså er det, kan du gjøre hva som helst? Er det en historie her? Pro, sier man til hesten når den går for fort. Hva sier man til deg, Mikkel? Man sier det samme. Ja. Fordi dette er åpent for alle mennesker i hele verden, og alle mennesker starter på samme planeten. Ok. Ja. I stedet for det er No Man's Sky at man aldri finner noen, her finner du alle en gang. Ja. Og første planeten heter selvfølgelig... Andreas Sønsland. Nei. Kukkete... Piktryne heter den. Kukkete piktryne. Ja. Så alle starter på kukkete piktryne. Det er veldig gøy for oss nordmenn selvfølgelig, og danskere og svensker, mens spanjoler for eksempel, vi bare tenker sånn, si kukkete piktryne. Da kan man etter hvert få en versjon som er oversatt, og heter kokos el picos. Kokos el picos? Kokos el picos. Hva er det med fransk da? Piccolini piccolana. Og på thai? Spikpakk! Pikk-pakk. Men dette henger jo veldig på greip i Andreas sin natur. Fordi det vil jo si at når han har dratt ut og blitt kjempekraftig, så kan han dra tilbake til den startplaneten og drepe alle som ikke er kraftige nok til å ta han enda. Men hvordan er det man skal få muligheten til å, eller hvordan er det man skal få mer ressurser og sånt, spør dere kanskje? Ja, det blir jo bare få mer ressurser og sånt. Ja, fordi greia er at man skal bygge butikker. Ok.
Man skal bygge butikker på planetene. Ja, ja, riktig. Og man må selge det til hverandre. Butikkene? Eller nei, hva som er... det som er i butikkene. Ja, riktig. Så man reiser ut, så må alle bygge butikker på den første planeten. Og så må man reise ut i universet, finne ting, og så bygge sånne maskiner liksom da. Ja, bygge sånne sånn workstations og sånn. Burgerkjappe liksom, ja. Burgermaskin eller... Ja, da må du liksom en planet må du reise for å plante kuer da. Det er jo som å få kjøtt. Og en planet må man reise for å... Og da vil noen kunne lage en planet som er produsere kuer da. Ja. Og så må noen kjøpe kuene liksom. Ja, ja. Også, men kan man rane få andres butikker og stjele ressursene deres og sånn? Åh, oh. Gå rett på raninga, du. Ja. Neida, vi prøver i starten, jeg og mitt bilkonsern, prøver vi å holde det sånn nede på akkurat det. Ja. Så det man, går ikke? Nei, men det kommer fort å bli sånn at hvis du er over level 60, så kan du inngå i en, noe som kalles for en butikkduell. Ja. Og da er man to stykker, så samles man midt på torget, og så får man sånne Minecraft-våpen. Ja. Og så må man fekte til døden. Og så dør man, og da mister man ressursene. Og så popper de liksom rundt. Og så må du plukke det opp igjen. Og så plukker det opp. Og så er det sånn, åh, tappet jeg, søderen. Men jeg vil legge til en liten ting her, tenker jeg. Og det er bare forslag selvfølgelig. Hva hvis alle har en sånn klassisk sånn, en sånn liten kule som svever rundt deg, som er din liksom personlige assistent på en måte, som hele tiden kan si sånn, nå er det så og så mange folk på planeten, ja. Eller temperaturer, eller som bare kan gi deg info, som jeg mener. Ja, som, litt måte. Sånn som roboten i Destiny. Ja. På en måte. På en måte. Fordi da tenker jeg at den personen, den må jo ha en voice. Ja. Den kula. Ja. Så da har jeg jo den telefonlista mi her da. Ja. Så da kan jo du, Andreas, velge en bokstav. A. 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 Ok, jeg har flere du kan velge mellom her da, egentlig. Oi. Ja, men, har du Arvido? Nei, jeg har Arvido? Jeg har Akhtar Chaudhry. Akhtar Chaudhry? Hva er det? Det er en sånn apepolitiker, en sånn lokalpolitiker i Oslo. Apepolitiker? Utrolig rasistisk. Det kan du ikke si. Det kan du ikke si. Jeg kunne sagt det. Akhtar Chaudhry er apepolitiker. Så jævlig rasistisk. Hva mente du? Mente du AP? AP, som i Arbeiderpartiet. Ja, ja, riktig. Det er greit. Nei, ok. Vi går ikke for han. Aune Sand? Ja, det er faktisk litt gøy. Ja, vet du hva? Jeg vil at Aune Sand, ganske brisen, skal være stemmen til den roboten. Ja, det kan du få. Ja. Det er gøy. Ja. Og den roboten driver hele tiden og popper champagne. Ja, alltid hele tiden. Dette forener champagne. Ja. Så du har finnet stemmen? Ja. Og spillet, vet du hva? Jeg har et forslag til hva det kan hete. Ja. Mm. No Place for Mikkel Niva. Oi. Fordi du har så mye alltid rivaleri med Mikkel. Du synes alltid at Mikkel, du vil alltid knuse Mikkel. Så hva er vel bedre enn å lage et spill hvor Mikkel ikke kanskje får lov å spille det? Men er det ikke også litt sånn, er ikke det litt sånn å gjøre Mikkel til, altså, jeg sier sånn, ja vel, Mikkel skal i hvert fall ikke få spille det, da kan jeg spille Mikkel. Og jeg farger ja, rødt. Det blir alt blir handlet om Mikkel. Ja, ok, greit. Jeg vil heller at det skal hete båtbygger. Rattekela. Nei, hva er båtbygger på finsk? Laiva Rakenta, ja. Laiva Rakenta. Laiva Rakenta. Laiva Rakenta, ja. Laiva Rakenta, ja. Det skal det hete i alle land, bortsett fra Finland, hvor det skal hete Mikkel Niva like pikk. Og hvilke konsoler er det her? Hvor skal man få spilt det? Mac, ikke Windows. Ja? Laiva Rakenta. Og, ja. Og PlayStation 4. Kult! Nei, PlayStation 3 og 4. Nei, jo. Laiva Rakenta, la. Samspill. Hei! Tilbake! Vi har noe, da, hva synes du om spillet? Du, jeg er jo mega fornøyd, jeg. Nå ja. Venter jeg bare på at EA Sports skal ta ansvar. Ja. Nå har det seg sånn at du skal jo da, som jeg har sagt mange ganger, ut av denne podcasten, fordi du ikke har tid. Men vi skal jo bli erstattet av en annen person. Eller ikke vi, men du. Og jeg har hørt... Hvem det er? Ja. Det er... skal vi ringe personen? Ja. La oss gjøre så det. Så kan lytteren få lov å gjette... Hvem det er? Hvem det er det større enn det første keske? Skal vi se? Kan du ta det? Kan du ta det? Kan du ta det? Kan du ta det? Sju spørsmål. Hallo. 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 Hei, Bjarte. Hei, Tore. Hei. Nei, det er feil program. Det er ikke radioresepsjonen, det er samspill. Jeg har gledet meg så mye til å være vikar for dere. Selve indrefiléen i podcastmiljøet. Din køddings. Det er ikke radioresepsjonen. Det er samspill. Det er samspill. Dette er Mikkel. Samspill, det er enda bedre. Det er jo kransekaka.
Nå har det seg sånn at vi har ikke sagt noe til de som hører på hvem du er. Vi har bare sagt at du skal ta over for Andreas, som også i studio her. Så har du lyst til å si noe om deg selv? Jeg 1,87. Jeg heter Jakob Køyen Andersen, fordi spesielt etternavn interesserte. Jeg driver med mye rart. Driver jeg med TV? Ja. Driver jeg med scene? Ja. Driver jeg med musikk? Jep. Men spill? Driver du med spill? Driver jeg med spill? Akkurat så mye at jeg over gjennomsnittlig interessert. Det perfekt. Høres det rekt ut? Ja! Du skal få et par tips av Andreas her, sånn, fordi han skal jo da ut. Han sitter jo i studio, og du skal jo inn. Så vil du ha noen tips fra han nå? Ja, jeg kan vel ta imot et par tips. Oi, du veldig tvilende til om du... Ja, her skal du få tipsen. Er du klar? Ja, nå er jeg klar. Tips nummer en. Aldri hør på Simen Hovd. Han et drittsekk og en rassøl. Ja, den, ja. aldri la Mats Eldøren slippe til med sånn ungesnakk før sending, for da blir det sånn der, da skal du være sånn masse sympati og sånn, og gråte, gråte. Ungesnakk? Ja, han veldig opptatt av ungen sin, hele tiden. Ja. Ungen. Og så det Olli, hold deg unna flassen hans, for han klør mye, og da blir det mye flass. Ja. Ikke utfordre Mikkel på kjendisstatus, det kommer sikkert til å bli litt vanskelig, for du litt mer kjent enn han. Mener du Mikkel Liv? Ok. Så bare ikke push på det, bare legg deg under med en gang. Du snakker om Mikkel Niva? Det stemmer. Norges mest kjente samspillpodcaster. Korrekt. Ja, det stemmer. Og siste tipset, Andreas. Siste tips. Stian en du bør bli venn med fort, for han klipper deg ut av podcasten hvis ikke. Ja, hei. Jeg har jo alltid likt Stian, jeg da. Ja. Det var det jeg begynte å si også. Likandes. Ja. Men du, Jakob, vi skal fortsette podcasten, og så gleder vi oss veldig til å ha deg med antageligvis allerede neste podcast. Level 41. Jeg synes det blir jævla hyggelig. Ja, men kult. Ja, men da ses vi om en level. Velkommen skal du være! Lenge leve! Takk. Ha det! Ha det! Så der var det avslørt. Det altså Jakob Skøyen Andersen. Så han skal inn, nå vet du hvem det er. Hva tenker du hardt om det? Eller snilt om det, Andreas? Jeg tenker jo at det jo bra. Det jo på en måte mitt mål helt fra starten var jo bare å få liksom flettet ut en og en av dere og få en kvalitetsfolk. Ja. Nå har du jeg selv som tappte da. Så, ja. Det gikk jo på en måte feil vei, men nå kommer du da for kvalitetsfolk inn da. Ja, men da føler jeg at det en riktig anledning å gjøre en avdukning, ja. Andreas, ettersom kvalitetsfolk skal inn og rassøl skal ut. Yes. Ok, Andreas. Ja. Hvis du nå snur vekk ansiktet, vi gjør det som en ordentlig avdukning. Ja. Nå ser Andreas bort. Vi har en TV i bakgrunnen, der Stamstil-logoen, og nå skifter vi inn på 3, 2, 1 der. Det den nye, og da skal vi få den i fullskjerm. Og Andreas, nå kan du snu deg. Vær så god. Oi, hei! Jeg død. Ja, det altså en gravstein. Altså, det en nytt ansikt der av Jakob Skøyen som ligner ganske mye på Mats. Og på seg selv. Ja, det sant det. Og så det ved siden av, helt på enden der, så har vi en gravstein, og der står det rest in peace, Andreas. Eller R.I.P. Ja. Mm. Selv om jeg ikke katolikk, så synes jeg det greit. Ja, det godt. Men det jo ikke sånn at bare for å dø så glemmer vi deg. Overhovedet ikke, vi kommer fortsatt å snakke litt om deg og... Så jeg har forberedt en liten bit til, ja. Som på tampen, ja. For å på en måte avslutte dette her med Andreas, ja. Det en konkurranse, ja. Det foregår mellom Stian og Olli, og det du, Andreas, som dommer. Velkommen skal det være til Andreas Quiz Tønnesland. Ok, reglene enkle, yep. Jeg stiller spørsmål. Dere sier navnet deres høyt. Kan vi teste en gang på deg, Stian? Stian! Veldig bra. Og på Olli? Olli! Veldig bra. Jeg avgjør hvem som sa navnet sitt først. Du sa det veldig høyt, Olli. Du var med å si det høyt, så jeg ville ha poeng med en gang. Ja. Det jo egentlig plusspoeng hvis jeg dommer. Fordi... Nei, det jeg som dommer. Ikke la han lure deg. Jeg kommer til å styre leken. Du på en måte embla her. Det du som kommer med svarene. Du datamaskinen. Ja. Ja, helt riktig. Og så, jeg har ikke klippet deg ut så mye i denne podcasten. Så, sier du nå? Så jeg kommer til å stille en rekke spørsmål. Dere skal svare. Svarer du feil, så går spørsmålet over til andre personen som får lov til å prøve å svare også. Jeg er riktig, skjønner. Okay. Vi er klar. Første spørsmål hvor Andreas Tønnesland født? Stian! Jevnaker. Og hva sier Embla?
Altså, riktig eller galt? Ja, riktig. Ja, det er riktig, ja. Det er riktig. Ok. Ja vel, ja. 1-0 til Stian Gulli. Oh. Neste spørsmål. Er det Jevnaker sykehus liksom? Nei, det er Ringerike sykehus. Ja, ikke sant? Okay, så det er Ringerike sykehus, ikke Jevnaker. Nei, det er ikke noe, men det ligger jo Jevnaker. Men du godkjenner deg som dommer? Ja, jeg har jo bodd, kom rett derfra. Ok, bra. Så er spørsmålet, her kan begge to få lov til å svare. Ja, godt. Hvor gammel er han? Hvor gammel er Andreas i år og antall dager? Den som han nærmest får 10 poeng. Oi, da må jeg tenke litt litt. Ja, det går bra. 5, 4, 3. Stian. Det er 2, 1, 0. Du kan svare, Stian. Hva tror du? Det er 28 år. 28 år. Og 153 dager. 153 dager. Olli, hva sier du? Nei, er det ikke 27 år, da? Og, du sier 27, og? 27 og 111 dager. Og Andreas, hvor gammel er du? Jeg er 27 år og 22 dager. Ja, ja, det er ikke mer lenge siden. Hadde du bursdag nettopp? Ja, takk. Gratulerer med dagen. Gratulerer med dagen, Andreas. Kjempebra, Andreas. Begynner å demre for meg nå, for Jakob skal kanskje skal inn stemme for. Ja. Men ok, så da er det altså 10-1 til, det er 11-0 til Stian. Ja, ja. Hvorfor det? Jeg var nærmest. Ja, det er sant. Så da blir det 10-1 til Olli da. Ja. Fart. Ok. For han, fikk han bare ett poeng for Jevnaker? Ja. Men 10 poeng fikk jeg for denne. Ja. Ja. Jeg hører at dere snakker dritt om quizen, men vi fortsetter allikevel. Ja. Hvis Andreas på en god dag skulle valgt mellom Sega, Nintendo eller å gå ut og spille badminton, hvilken av de tre aktivitetene, eller hvilken av de tre tingene er det han størst sannsynlig hadde valgt Olli å spille? Olli? Sega. Sega? Ja. Hva sier Embla? Sega? Ja, det er en enkel grunn at de hadde NHL, og det var mye med voldelig spillstasjon. Det er feil. Ja. Ok, det er feil. Ja. Stian? Da går det over til meg. Ja. Jeg tror badminton, for da kan han mæle den der badmintonballen i trynet på den han spiller mot. Det er svaret av badminton. Jeg er ikke meningen å le av det, men hva sier Embla? Er det badminton som er din... Vil du prøve også siste gang, Olli? Olli! Jeg svarer Nintendo. Selvfølgelig. Ja, fordi det er... Unnskyld, Stian. Da får du selvfølgelig 15 poeng for det, Olli, så da er det 25-1. Du kan spille badminton i fravær av alle andre spillstasjoner. Ja. Ja, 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 ok. Hvilken, hvilken del på kroppen er Andreas mest fornøyd med? Olli. Ja, Olli. Det er penis. Penis? Er det... Du kan få svare selve du også. Selve penisen. Du kan få svare, Stian. Hva tror du? Håret. Håret. Hva er riktig svar? Og ikke tenk på penis eller hår, tenk hva er du faktisk mest fornøyd med? Mange ting å velge mellom, det skjønner jeg, men bare ta det. Men jeg har jo på en måte lyst til å si penis da. Ja, okay. Da er det penis. Det var mange poeng. Det er 2 poeng. Så da er det 27. Men bare alle som har hørt på, husk at det er på Tinder da. Sånn, bare sånn. Ja, men hvis du er fornøyd med penisen, det er jo bare ikke det et innsalg da. 18 centimeter slapp. Fortsett. Hva heter, det her kan begge to, så dette her er, dette er 20 poeng til den som klarer å svare riktig. Hva er gamingnavnet til Andreas? Stian. Da, den får Stian. Takk. Vær så god. Androgynos med Z. Ja. Hva sier Embla? Bling, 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 bling. Vi er på toppers. Da er det 27-21. Her kommer 50 poengs oppgaven. Ok. Begge to er med. Mm. Fortsatt. I konkurransen. Og dere skal begge to nå fortelle Andreas, beskriv best mulig måte hva som gjør Andreas til en så bra fyr som det han er. Olli. Olli begynner. Vil du ha noe underlagsmusikk? For her er om å gjøre det. Her er om jeg er litt engstelig for de underlagsmusikkene, fordi de som ser på YouTube, da forsvinner, de ofte blir borte hvis vi har på grunn av copyrights og sånn. Ja. Men hvis du kunne lage den litt sånn, sånn, sånn sakral lyd. Ja. Det er godt. Din egen. Andreas. Ja. Tønnesland. Yes. 27 år og 22 dager gammel gutt, slash mann. Din innside er like vakker som en kvinnes lår for, i mitt syn da. Nei, jeg begynner på nytt. Jeg var veldig misfornøyd med den. Du begynner på nytt? Ja, vi begynner på nytt. Ja, ja. For jeg skulle starte på en sånn der med, Andreas, du er en bra fyr. Du kommer til å, jeg synes ikke du burde fortsette på statens. Synes du burde være mer her. Og så driver vi jo på med et sted som heter Andre Teatret. Og jeg driver med impro, og det gjør du også. Og det er veldig fint når du er også der sånn. Du er ikke, får ikke vært der heller så mye, for den skolen tar så mye tid. Du er en person som kommer til å bli savnet av meg, selv om jeg kommer til å se deg masse fremover. Så må jeg komme til å savne deg hvert en sekund jeg ikke ser deg. Du har et stort hjerte, du har et varmt menneske, med en enorm penis.
Takk for det. Veldig bra. Fy fate. Stian, er det noe du ønsker for stemningen sin skyld, eller vil du bare sette i gang? Jeg har bare lyst til å sette i gang. Ok, vær så god. Tusen takk. Jeg tar av mikrofonen av stativet. Veldig bra. Er det en sang? Nei, det er ikke det. Jeg skal bare ta et godt tak i det. Stian har nå da satt seg og vendt seg mot Andreas, og holder han litt på låret, rett og slett. Ja. Andreas? Ja. Helt siden vi ble kjent for 7 år siden nå, så har det vært som å være på en sky og være sammen med deg. Du er en gledespreder med en skikkelig stygg munn. Ikke utseendemessig, eller innsiden av munnen? Nei, jeg tenker sånn, hva er det jeg tenkte? Jo, jeg tenker at munnen, den er veldig fin. Den er veldig fin. Faen, dette ble veldig homoerotisk. Ja, det er bra. Ja, det er ikke feil. Dyrk det. Jeg går på teaterhøyskolen, er helt greit. Jeg setter pris på å høre alt som kommer ut av deg. Ok. Jeg liker veldig godt hvordan du alltid er midtpunktet i et rom. Du liksom, når du kommer inn i et rom, så tar du rommet. Og det synes jeg er veldig fint. Fysisk eller? Nei, altså både fysisk og psykisk. Ja. Jeg har det så jævla morsomt når jeg er sammen med deg. Du har et stort hjerte og en kjempestor penis. Utrolig bra, veldig bra. Det er veldig bra. Og da har vi kommet til punktet, selvfølgelig, hvor du, Embla, skal avhøre. Du kan ta og fordele 50 poeng, akkurat sånn som du vil. Og husk at jeg begynte på nytt. Stillingen er 27-21. Ja. Hvor mange poeng for de talene, hvor mange poeng vil du gi til Olli? Og hvor mange vil du gi til Stian? Du, det var to veldig fine taler. Olli begynte jo å sammenligne meg med et kvinnes lår, som på en måte er kanskje det mest ubestemmelige stedet på en kvinne. Men utenom det så var det veldig fint, veldig hyggelig. Og så begynte jeg på nytt, da var det derfor jeg begynte på nytt, for jeg synes det var litt dårlig. Ja, men det var fint at du begynte på nytt da. Ja, noen ganger så skal man gjøre det. Ja. Hoppe til Wirkola, han hoppet jo flere ganger, han også. Ja, Wirkola hoppet opp på det. Og Stian tok jo liksom scenen i sin hånd. Ja. Men du var på en måte også litt mer sånn, litt sånn fikk noen ettertanke, det er sånn, du tar jo alltid rommet når du kommer. Det høres jo også litt ut som jeg er usympatisk, men det er jo på en måte en tilbakemelding jeg burde tatt til meg også. Ja, men det skal være litt brodd i taler. Ja, det skal det. Bare se på den festen eller hva det er fra, den danske filmen. Veldig bra. Sjekk den ut. Men det var også 27 til Olli og 21 til Stian. Ja, så kan du fordele sånn som du vil. Ja. Jeg synes masse, men begge disse talene var veldig fine og vakre. Jeg har egentlig nå lyst til å gjøre sånn at Det blir avgjort. Men jeg er så dårlig i matte, så jeg bare splitter det på to. Ja. Så gir du oss 25 her. Så tar jeg 6 poeng fra Olli til Stian. Ja, da har Stian 27 og jeg 21. Gratt. Da vant du med 52, og jeg fikk gode gamle 46. Ja. Gratulerer, Stian! Yes! Oh. Prisen er at du skal få lov til å passe på Andreas. Hæ? Dette sa du ikke noe om. Nei, Jutta. Prisen er at du skal få lov til å igangsette en stor gruppeklem i det vi nå klemmer Andreas og sier takk. Ja. Okay. Så takk for level 40. Ja. Vi må si tusen takk, Andreas, for at du har vært med. Ja, alle donasjoner i mitt navn kan sendes til Kirkens Nødhjelp. Og det kan jo hende at du dukker opp igjen. Vet du aldri? I samspill. Se om det er rest in peace, Andreas, rest in peace, så kan det godt hende at du kommer igjen. Og jeg må innrømme At jeg har ikke vært helt fokusert i dag, rett og slett, for jeg synes det er litt kjipt at du skal dra, Andreas. Ja. Jeg har tenkt på det. Jeg synes det er litt kjedelig. Så, da takker vi for oss, og så går vi inn i... Kan vi avslutte, siden det er min siste sending, kan vi avslutte med Rorbua-sangen? Kan ikke være venn. Ja, vi må begynne helt. Ok. Kan vi ikke være dus og være venner? Ja! Kan vi ikke være dus og være venner? Gruppeklem! Kan vi ikke være dus og være venner? Kan vi ikke være dus? Ikke være du! Å være venn!
Samspill. Monster.